Ja, velkommen atter til denne sending tja Iktus, og må herre være vi okkur disse her løtene. Den teksten som jeg har valgt meg i dag ur Øren Korinthbrevet kapittel 8, og til til 19. verset, til lova såleis og Jesu navn. Til kjenner jo nå i herre okkara Jesu Krist, at han for tikkara skuld gjøres fatakur, ta han var rykur, for at tid vi fatakt hansara skulde være ryk. Nu vi i jólamannen, og vi i adventene, så jeg har valgt å kalla evne til mer, og ta som det her, som vi kallar jólaevangeliet og to og e. Det kan være verst at bei og to hugsa om dette, men i året vil tala og i det, at hver averskan hever nu egentlig jólabåskaperen av med. Uttrykket jólaevangeliet, det ikke et uttrykk som vi annars hava i Bibelen. Jeg råkner ikke til at det overraskelse for nekran. Vi har heller ikke høgtøyna jól nekrastene i Bibelen. Tog jeg sannheten i tann at det første godt 300 årene feirer man alls ikke Jesu føying. Hverst foreldre Jesus her, eller Jesus sjálfur, apostlaner, eller de første kristne feirer vi i heila tidje føyinger de er, hverst Jesus sjálfun og en minne tja Jesus. Egentlig var det ikke hilde å være helt rett. Det tog all grunn til, eller naturlig grunn til, at Jesu føyedato, eller føyedavur, alls ikke nye felter nekrastane, utan man heilige skriften, eller i gamle klassiske skriften. Så akkur verer vi øren slett ikke anbefalla, eller avlagte Bibelene, i Nødja testamentet, eller av apostlene, og i brøvene av feira, og av minnas Jesu føying, vi nekrare særligere høgtøy. Men, det hadde sagt, så vil jeg si hetta såleis, at hetta vil ta ikke sia at apostlene og de første kristne ikke myntust, og ikke hugsa av, ja, for hans skuld, og mettelig negv om Jesu føying, og om hans komo her til gjerrar. Men det hildo onga sérstaka hatui eller høgtui i tui sambanden, såleis som man hefur gjørsta hese seinaste 1600 årene om allan tan kristna heimen. Men, det heter sagt, så tår jeg sige hettar, man kan sia at de kristne, eller de fyrste kristne, man kan saktan sia at de fyrste kristne myntust føying Jesus er, så sannelig. De myntust deia Jesus er, og de myntust oppreisen Jesus er, kvann fyrsta dag i vikene, kvarja einaste viko, nevnelige ta de høtta breibråding. Så vi kunne sia at de fyrste kristne, de hilde såstad jól kvarja viko, og til var saktans til som vid eisne gjerra, ta vid minnast herran kvann sunnedag eller kvarja viko vi breie og vøyne, ta halda vid eisne jól og postjer samstundes. Jeg minnes en tryggvandi eldre mann i havnene, som da han ble spurter om han helt jól, så var denne sværa såleis jól, ja, det kunne ståle på. Jeg halde bæge jól og postjer og kvidesunne kvann einasta dag. Og det som jeg mener vi sjálvandi heter her, at sannleikjen om jólene, sannleikjen om postjene, og sannleikjen om kvidesunne, sannleikar som vi eier at hugsa om og takka fyrir og være opptidgen av hver einasta dag i okkara liv. Og sannleiken tann hverja ferienar og vi pratika, så eier hæser sannleikaner av vera pratikaer, vil jeg sia hverja ferie til kurser ikke gale vi tog i jokken alt år. Det var ikke fyrir enn tan romverske keisaren Konstantin som gjørdes en kristen, ja, til mange som ivast om å være en kristen. Han åtte gjerne tryggvande mamma Sixt, som til Lena. Men det det som ville ivast om Konstantin var en verilig personlig kristen. Det skal jeg ikke færre døme om, men i øtlom føren var han ikke til, så var han ekkert sympatiskur navn kristen. Og det var han som gjør det av at Jesu føyedavur skal haldast, eller haldast og minnast om alt romara rujtje. Og det var han, Konstantin keisare, som avgjørte at den 25. desember skal haldast av hverjen åre til minnes om Jesu føying
og om Jesu komo her til gjerrar. Og ivers onga løti tog at bæge keisaren og mamma hansara navnkristen, navnkristen, eller ekta i kristum, som man kan kalla det, at de hava kortene skilt tutningen av heson, at goddomeren hei åpenbæra seg i holde midle mennesker, og at just her var neiot og verst at minnast ein avvisan det av Arenum. Det trykker jo være motivet tja honom. Så 25. desember i Arenum 336, og så vidt som jeg har skilta, var så stått for det første fer at Jesu føying blev hilden allmänt som en Kristusmessa, som en høgtøy og i ötlun til romverska rujtjennom. Og her det vi hava året Christmas. Og oppetjøkken allar aldunar, sujan i år 336 og til dagene der, heve 25. desember veri feiraver, veri hilden som minnestaver om Jesu føying, alla stane her som kristendomeren kommet fram, etla om allan hin kristna heimen. Og i engsttalande heimen var daven og høgtøyen kalla for Christmas, etla Kristus messa, og i Norrlandun var daven her heima til okkon, og her i Skandinavia, og okkara leion i Norrlandun, var daven og høgtøy kalla for jól. Hetta året jól et år som malsliga, alls anki samband hever vi enska året Christmas, og malfrøyngar ójavnar av male om opprunan til hettar året eller navnet jól. Og i adventstøyene, som til 4 viknar undan jólun, ta det at vi løyva okkon a skøyta året jól og på året evangeliet. Og tøy det at vi dessa tøyene så ofta høyra uttrykket, eller høyre at det har sagt jóla evangeliet, eller jóla båskaperen, og til særlig innan folkekirkene, men eisene innan frusamkommunar. Nå, jóla evangeliet ikke et annet evangelie enn til evangeliet som vil prætika utjøkken alt året. Men verleikjen hesen at ta vi skøyta året jól og på evangeliet, og få så stått heter uttrykket jóla evangeliet, eller jóla båskapen, så det tøy at i hesare tøyene oppunder jól, altså i adventstøyene, hesare 4 viknar oppunder jól, ta letja vid av en særlig dent av, meir enn æra tøyere Arenon, av sannleikan og lærena om just Jesu føying og Jesu komo til gjerrar. Hesa tøyene av Arenon, ta letja vid særlig dent av at han, som var hitt evige året, og som var hin evige god, gjørdes holdt og tog bostad i middelen okkon mennesker, til tessa kunna gjeras frelsare menneskjans. Tøy det at vi hava jóla evangeliet. Tøy det at vi hava Christmas, eller Kristusmesso. Tøy det at vi feira jól. Tøy det at vi gjeva gaver, og tøy det at vi mottaka gaver. Tøy han, Jesus, som vi låse Janne, som var ryker, han gjørdes fatakur, vi lærte oss få inn i enda heim som en gava, så vidt som våre andalige fatøk kunne tage imot gavene og trygg og gjerast andalige ryk. Hettar gavan iver allar gaver. Hettar den sanna jóla gavan. La meg lese teksten einafer atræt. Det var Anna Korinthbrev kapittel 8 og vers 9. Tid kjenner jo nøye Herre okkara Jesu Krist, at han for tikkara skuld gjørdes fatakur, til han var rykur, for at tid vi fatakt hansara skuldo vera ryk. Men det no helt rætt? Det no helt rætt? Ta jeg sige, at det første kristendom alls ikke feira av Jesu føying, og Jesu komo her til gjerrar. Det ikke noe annet på hvordan man ser på det. Vi kvar en brillon man ser det her. Det nemlig ikke helt rætt. Ikke helt etter bautjene. Det ikke helt så. Verleikjen hesen, at de allar fyrstu menneskene, eller falskene, som opplevde frelsaran fysiskt, de var nyfødder, de hadde nevnelige en gledelige og festlige oppleving, tår jeg sier, som de aldri avur hadde oppleva, og de griper chansen,
til tro båskapen, til levde seg inn i hese hendingene, og feira var stor hendingene, til sånne gods vær føtter. Hatta dutte teg. Og spørningen så hesen, hverje våre hese følelsene. Hvordan feira av teg hese første jólene, om så kan sige. Hvordan feira av teg Jesu føying, og hverje avverskan og kvantutning heie Jesu føying inn at herra loiv, hverje avverskan heie inn at herra loiv hese første jólene. Nå talan om hiranar av Betlehems marskon, det her var det ganske langt råkna ut. Og talan om vismennar ur Esterlanden, som vi leser om i Matteus kapitel 2, og hiranar leser vi om i Lukas kapitel 2. Og talan om gamla Symeon, som vi leser om i Lukas kapitel 2, og talan om Anna Fanovas døtter, som vi eisne leser om i Lukas kapitel 2. Lada kon hoksa en løte om hiranar, hvordan teir opplevde alt det her. Hvordan teir opplevde hese første jólene. Vi leser om det i Lukas 2, og vers 8-20. Vi får ikke lese den teksten, men skal greie at synder kommer synder inn på hiran. La meg si som det første, at hirar og tarra arbeid, tar våre den lagste og mest den lagste arbeidsdatteren i Israel, og for han skulle ikke bare i Israel, men i nekvastene og i Miestre, og ikke minst i Egyptaland i eisene. En arbeidsdatter som hei lytla viring, og som bestemt ikke hei slappe og på i nekran fynan, eller på i nekran fagfelagsskap. Nå, hese hiraner, hese mennener, tar litt ut i marskene, og tar røkta, og tar ansa etter seienon her. Jeg vet ikke hvordan størst i Asaia-tale hever vært. Jeg husker at Asaia-tale er de store døymene er mellom 300 og 400. Jeg har kanskje vært alle her, så det har vært nekv å se til Tjahesson månen. Og tar sida så her ute og røkta og ansa etter hesson seien. Men jeg vil si at det var ikke småloter. Det var ikke småting som hesson mennene gjør det. Hvor? Tøy seieren nekv av hesson seienon, eller nekvar av hesson seienon, som det hadde vi å gjøre, vær mittlen anna seier som ble brukter til offringarna i templen. Og en seier som ble brukter til at offra i templen, han skulle hava en fullkomna helsetilstand, eller om vi så kan sige, en fullkomna helseattest. Og her kravde en professionell hyra røkt. Så det var ikke småting. Og jeg husker mengan at det løye at hendan her arbeidsdatten skulle være så lite vird ta i hon heie vi så dyrabærer seier a gjerra som teir og skulle firereikast til å være offra i templen. Så det var ikke småting som hese seier heraner høtto a gjerra. Håast herra ovare, eller håast hei ovare sosiale løyene så lite i hesson isk. Men så var det just hesen vannverde samfellagsbalkeren som var den første som fikk bøyene om at nu var frelsaren føtter. Det ikke ena standande? Det halde jeg. Så spør jeg vel etter, hvordan opplevde hiraner hese første jólene? Og nu vil jeg hava til som sitter og lustar. Hoksa til nu minne tale, hver jeg averskan hever tjatnan, essensen og jólenen inn at tutt liv. For jeg averskan heva jólene, jólabåskaperen, jólevangeliet, og at te, og av meg. Det den store spurningen. Nå tar sida her ute av marskene, og alt i einon, så stender fram av fyrirtaimen en angel. Det ikke undalig at vi har nekv enkla symboler av jólen som vil henge opp forskjellige stedene, og det er det finaste ordan. Så at englaner nemlig en vereleitje, og i Guds rujtje, og i løyven og tjata med tryggvande. Det så vi greit på. Det beter jeg vil ha seg enkla symbolene, enn at vi tapetserer alle vekker akkurat ved jólanisson og jólamonnen, og så videre, og så videre. Men alt i einon, så stender en angel herrans framafyrir der her, og det er veldig opplevelse der her, og det er omgjørder av en goddommelig og dårdal ljøse, og søgjane, og i ætlene som dårdal ljøse, så opplever der at høyra en av hina beste jóla prætikene som nekrande hever vært prætika, samstundet som det opplever, tår jeg sige, en jóla konsert som aldri hever haft sin, eller ser sin merka søgjane ta.
og prædikan der høyra hendan. Lort etter. Øttast ikkje, kunngjør deg stora glede, og skal være fyrir alt falskje. Tikkun det ein frelsare fødder, som Kristus, Herren og i stegi Davids. Og hetta skulle det hava til tekjen, til å finna baden sveipa, liggande og gruppa. Og men der høyre seg talene, og i bakgrunden høyrest ein himmelsk, goddommelig konsert, så kan sia. Ein lovsanker fra en herskæra av en kåre som sang hesa ein strofena, og gjennom over avhørten musikkstykje, ved en avsiande vøkron, men fyrir manna øyranon avkjendon dore, dord vir god i hattene, frigjør av gjørene, og i menneskjon gåur touch. Hiraner var ikkje bittner hvis vi leser teksten. De var ikkje bittner, eller finner ikkje bo, og var ikkje kommanderer av enkelon, at nå skulle de sitte fire affæra til bandene. Nei, men de finner et lyfte, vi ørner om der forum. De finner et lyfte, at de skulle finne bandene, og de var så mykje avvirskeier av hese stor tøyendun, avvirskeier av jola båskapen, at de gjør det av affæra suttja, ta nøyfødda frelsaran, sonen. Ta vil ikke lade hendan møvelega affæra at vi båren, ta kjente sånne vidjene tøy, må viner, fer hettar at vi båren kjatt her og i kvöld, eller hese høgtøyina, kjenne til tunna vidjene tøy, som en jola høgtøy saktans kan være. Og tar kommet til Bethlehem, og tar funnet, tar sjåa badne, og gjennom fjøse, sammen vi mammene, Maria, sammen vi fosterpapan og Josef, og jeg trykk vi her var i eisne ånder til stier, jeg halde det vi skilja til av samanhengen og i teksten. Men hiraner, der kunde ikkje tia. Der kunde ikkje tia om det som de hadde hørt og opplevd av marsjen. Der kunde ikkje tia, men der søtte Maria, Josef og Taimon Øren som var her fra øtlund tøy, som de hadde finnet vitenpattene med det enn var av marsjene. Og der er beskjedna, ålærta, teologiska og akademiska framstøtning av badnene, under det som fatakslige omstøvene, hei eit sera sterkt og ombrøydande åren av alle de som hørte, og ikke minst av mammena Maria. Det skiljer vi vel. De første jólene var sterk. De første jólene var feirai. De første jólene var ometallige årens ryk. Så er det litt når det halda jól. Så fer det av sted. For det jóla halde liot. Men nå er det som mennene eisne totalt brøtt. Det er totalt brøtte menn. Det var se badne, det var se sonen, frelsaran, Messias, kongen. Og det var hørt båskapen om han. Det var hørt sangen om sonen. Og det skilte oppfyllingen, tuttningen av oppfyllingen og det profetiske kalenderen. Det skilte tuttningen av at nå var sonegods kommet inn i heimen for tuttning ut til heie. Og det skilte at nå var syndaspårningen mellom god og menneske løster. Og det hadde tidlig mot i hesen og i trygg, og nå var det sal og ande brøtt. En tilbyan, en nødje sanker, en nødje lovsanker og en nødje tala var kommet inn og i terra loiv. Såleis opplevde hiraner til første jólene. Hetta var det som de første jólene gjørte vi hesar mennene. Eisne vismenner og Esterland. Og gamla Simeon og gamla Anna Fanovas døtter. Vi skulle ikke fære tås av meir om teg, det har vi stundet til. Men eisne teg våre, og i middelen de aller første som så og opplevde sångods som nøyfødda. Eisne teg hadde en troar oppleving som uttrykte seg og i stårare glede og tilbyan for terra vi kommande, som virka etter gode, som virka i såleis at de gode av sunnen oknon til sonen, og de tilbåe sonen. De tilbåe frelseren her. Det så at det er meira enn bare lite bad som ligger her i grøvene. Det er Messias, det er kongren, det er frelseren. Det er han som skal være båt for synder alls folksins. Eisne teg, skiltum, profetiske oppfyllingene og i føying Jesus her, og at nu var syndaspårningen mellom god og menneske løster.
de tilbå, de gav gaver, og de talav om Jesus vi ånder. Såleis opplevde hese falskene de fyrste jólene. Hetta var det som de fyrste jólene gjørte vi hese fyrste falskene. Såleis feira av de allar fyrste, de allar fyrste jólene. Og den avgjerde spurningren nu i fer enda hesen. Hva gjera jólene vi te og med? Hette er vi evne tja mer i kvöld, at løyde, at hva jólene og to og Hva gjera jólene? Hva gjer jólabåskaperen vi te og med? Det en søva om en forelder som bjøva av vinen og kjenningen å komme og feira til at henne hadde finnet et baden. Og badene var et vøggebaden, og gestene koma, og ivertøye, eller iverklæene til gestene, vil alt lagt av sannsjene til tjonen inne i sovekammeren. Og ta så en løte av gingen av hessere gledelige løtene hver i badene var høvespersoneren, hetta her nøyfødda badene tjatt heimen. Og foreldrene skal fære etter badene i vøggene. Nå ligger det ikke her, men det vil ligge av sannsjene, og jeg kommer litt inn under all iverklæene til gestene, og da visste seg at sorgerleikere var henter, at badene var kvalt under det sånn her. Så det som skulle være samlingspunktet, det ble kvalt og døye. Og såleis kan det eisne være ved jóla høgtøyene. Annakvart så druknar jólene sannleikan om Jesus fyrir okkon, fyrir mer og fyrir tær, etla gjera jólene sannleikan enn meire livande fyrir tær og fyrir mer. Men det er opp til okkon, hvordan vi tek imot jólaevangelien, jólabåskapen. Hesen samme båskaperen som hiraner, vismenner, gamle Simeon og gamla Anna Fanvastøtter hørte og fagnaie og trygg og hettar brøtte tarra liv. Nå skal jeg for å være liver, men jeg vil gjerne lese en erskjeng som soner okkara Philip Djurus Hansen erste fyrir nøkken Aron Sujane og stod i en av bløvene. Og erskjengen hentan. Ja, året var holdt og holdt var ljós, ta Jesus føttest i Betlehems fjós. Det sanna ljóset var kommet heim, av Betlehems marsk var glede og gleim. Her skærer englene sunko i kår, om hese hending så underfull stor. Hirane rastust og hildu av sted, at leid og badne tilbya til, funnet til litja i kruppo og strå, just så som englene søtt dem fra. Prøys av god jo frøttust til, og i teir hesa natt hadde hørt og se. Ur fjerskotten og London vismenn fåro, fyllte stjøttene og i bøyene båro, og brunnene stjøttene av Davids att, der skjøtt skulle sanna, hetta var satt, freknavast etter jødana konje, der hadde vanta at koma lunge. Engstå til bya Israels hira, av hjarta engstå at mira, funnet ta kvila og i mauer fenje, ta steg opp i sval ein søter enkje, ur gømslun offrav og miglar skatter, hilde fram leisøyna frauver latter. Og i det sitter hesen lutte drongur, vi feiersins høgre li som kongur, hans eio vætjen av okkon boina, han som kongur av Sion skal trøyna, her navn herrans gods her skærana boir, fyrir kvarja sal som av foldun trøyr. Leser to dyr av gistingar huset, liver og hemsens glede og bruse, så fært og en det at sanna hettar, til ettans og i salena mettar, tikkun i det frelsare føtter, åpna dittnar og to verur grøtter. Må Herren sikna hese jólene fyrir te, og må Herren læra de oppliva om du ikke hever det største og det beste jólagavene og jólagledene, at Jesus, som i det frelsaren og kongeren, slipper inn i tøyt liv. Skulle vi bia. Herre, vi prøys og takka til her, fyrir henda båskapen som vi var finnje, og som vi atter eina fer kunne kunngjera. Evangeliet om såntøyen,
At du, Jesus, lette få inn og hende heim, og teka at okkara likam som lydjust okkara likame, og vi hesen likame får du ut av krossen og lette offra fyrir synder okkara. Takk at du kom, takk at du får ut av krossen, takk at du blei gjerravur, takk at du reis opp atter, og takk at du kjemer atter etter egnen og kvarjon som tror at det. Herre, jeg ber deg om å sikne seg høgtøy som stender fyrir framman, fyrir allom farja falskje, sånn til eisne vekkre som hever vært kjelet nu dianar, leta gjeras beter og varvait og okkon fra vever sorgarleikon og vannlokkon. Ta ber vi deg om, vi ber deg om å være vid skipen okkara som ut i haven, Herre. Og jeg ber deg om at vi alt må hava det godt, sikna til land okkara, lat asjan tøyna lysa iver land okkara, og hesan døvun og hesa høgtøy. Sikna ordet som vi lyse, og i nekvon, og i samkommeshalen, og menighetshusen rundt og i landen, og i kyrkjon, og i skolen, og så videre. Og heima vi huseisene, Herre. Evangeliet om såntøyen, leta vinna plass og hjørsten av mongon hesa høgtøyna. Høyre akkara bøn fyrir Jesu navns skuld. Amen. Og så sart du adressena kjamer, telefonnummer og e-mailadresse, og skudjanon, og du velkommen at skriva inn til mun, eisne at rinja til mun, om du ønsker at tåsa meire om hese vieskifter. Takk fyrir, og hava en god jól.